liksom med beina dine helt ned. Og så kommer de til å lage sånn kjempeklør på føttene. Ja, så det blir veldig stilig. Liksom lage storm med de, og så er de blåe, på en måte. Og så når det blir... Ja, det er litt teit, for da har vi norske penger når det er lyst. Det er veldig rart. Det minner meg om et russisk versjon av Hans og Grete. Jaga Baga. Men i stedet for å gjøre som stemoren sa, tok søsteren, en oppvakt liten jente. Ja, står Mari. Her, med ryggen til. Og flire av de andre. Er det noen som har noe dop? Noen som sender dop? Her,